er Bulgarias juniortropp på vei inn på matta og klar til sitt ballprogram I junior-EM-konkurransen. Bulgaria best I de to rundene med kvalifisering som har vært til denne finalen. Og til bulgarsk folkemusikk skal de gjøre sitt program på cirka 2,5 minutt. Ser du, har de samme kroppstekniske vanskene, også på tropp som individuelt. Piruetter her, B-vanskelige. Og hele tiden et forhold mellom gymnastene. Original vanske. Det gjelder jo hele tiden for særlig de ledende nasjonene å finne på nye tekniske vansker hele tiden. Nye småtriks med redskapet. Klart og tydelig skifte I tempo med musikken, og det viktig at gymnastene følger opp det å være I harmoni med musikkens karakter. Mye artige sammensetninger der.